Hooke damer, det har blitt en hobby for meg i det siste. Jeg elsker alkohol, liksom, så kan det bli alkoholikeren her inne. Nettavisen er på plass i Mexico for å møte deltakerne i Paradise Hotel 2020, og vi lurer selvfølgelig på hvorfor de har meldt seg på, og hvilke egenskaper de har som kan gjøre at de når helt topps, eller blir den neste store stjerna hjemme i Norge. Jeg er på ferie, jeg gir faen i dette spillet. Er alt som kan oppleves, må oppleves. Hvis du melder deg på et sånn type reality-program, så blir du dømt for, eller stemplet, og jeg har litt lyst til å vise at liksom, du kan gå inn der og være et oppegående menneske, og enda bare så lenge du går inn med dine verdier og er bare deg selv. Jeg har meldt meg på Paradise for at jeg synes det har vært litt labert de siste sesongene. Nei, jeg tenker bare et skikkelig minne for livet. Jeg er egentlig her for å få opp serieantallet og bare vise mitt flotte ansikt. Tenkte jeg bare, hvorfor ikke? Nå eller aldri. Begynner å bli litt gammel. Det er ikke noe sånn der at du vil være med for å bli liksom kjent? Nei, jeg tenker mest for å ha det gøy og ja. Jeg liker å leve litt sånn rockstjerne i det. Det har vært kult. Du har lyst til å bli litt kjendis, men litt ikke veldig? Litt kjendis, men ikke sånn jævlig kjendis. Også. Hva er jævlig kjendis? Nei, det er jo Michael Jackson og sånn. Jeg har jo alltid drømt å kanskje kunne jobbe i radio etter hvert. Hva slags Paradise-deltaker er du, ser du? Jeg er den som skaper mest stemning, og den kloven innpå Perra. Jeg ser jo veldig bra ut, så jeg tar jo rommet med en gang, og det skjønner jo produksjonen også. Søker ikke etter å gjøre sånne syke, syke ting. Det tror jeg noen av de andre gutta kan gjøre for meg. Har jeg noe på hjertet da, og noen meninger, så ser jeg det som det er da. Er du forberedt på liksom, hvis det blir mye hat? Ja. Ja. Det skal gå helt fint. Jeg er så rocken her, så det går fint. Jeg er jo egentlig ganske lur, vil jeg si da. Jeg kan se jævlig dum ut, men jeg er egentlig ganske smart. Jeg er jo ikke genert i det hele tatt. Jeg er veldig utadvent, veldig glad i å snakke. Og så vil jeg påstå at jeg har en ganske sånn gøyal, god energi, god skjerm og har veldig fin utstråling. Jeg er ikke noe glad i å ljuge og sånne ting, men må man det for å nå langt, så må man jo gjøre det, tenker jeg. Vil du liksom backstabbe folk? Ja, det hadde gjort lett. Backstabbe folk i ryggen, det kommer mest sannsynlig til å skje her inne. Jeg har ikke med meg på å være venner resten av livet i leken, liksom, så